og hjertelig velkommen til Mitt Nytt. En ungdomsgjeng på Sodin skole ved Kyrksæterøra har musikkprosjekt, og i denne anledningen har de ordnet flere musikkvideoer. Og du, Leif Rudi Kolbjørn, som på stedet, hva vil du si om testen? Ja, på årsmøte i morges så kalte du meg Moses. Den heter faktisk Josef. Ja, jeg på stedet, og det en ungdomsgjeng som hjelper med film. You can try and read my lyrics off of this paper before I lay them, but you won't take this thing out these words before I say them. Cause ain't no way I'ma let you stop me from causing mayhem. When I say I'ma do something, I do it. I don't give a damn what you think. I'm doing this for me, so fuck the world, feed it beans. It's gassed up, if you think it's stopping me, I'ma be what I set out to be without a... For the good time. Som Mira, og han skjarte febesvei. Vil du bli kong i denne sommeren, må du slutte å være klein. Ja, sa Linni, som henger med kremen, som Paradise Petter og resten av gjengen. Sleng på deg en boks med voks, 14 kilo botox. Flytt i Hollywood og suge deg litt kjendiskoks. Og er du hypp på et ligg, men du ikke er digg, er det no stress. For klokka fire sender Karev og Jon Arne felles sms. Ser du forskjell på Negakan og Dolly Duck lookalikes? Eksept et par kilo pupp. Og for alle som har barnehageplass som et problem, har Jan Thomas ledig barnehageplasser i Parkveien 31. For det gutt her, sommer og sol. Og du streit om og ditt til eller lesta på bord. For det gutt her, gi deg til. Sjekke datar opp og skrømme av det spennende spill. For det gutt her, sommer og sol. Og du streit om og ditt til eller lesta på bord. For det gutt her, gi deg til. Sjekke datar opp og skrømme av det spennende spill. Yo Toby, hip og bli kommersiell. Utlever deg på god kveld eller hjemme hos IC. Og hør før du dør, er du hypp på en skandal og sak i medias klør. Som Tone, Idol, Melodi, Grand Prix. Skal vi danse, jenta mi, hva er det du vil bli? Tenkte Pia og løp og ringte til Jan Thomas som sa oh my god. Men jenta mi, en rosa kjole er ikke nok. Hey yo, I'ma need 69 real bad girls for my tour bus. Somebody get security to escort us. They go the long way, but we take the shortcuts. Give me the blonde hair, long.